Og dere ser ganske klare ut. Er dere klare? Kult. Da
Det kan vi bare sette i gang med den jazzlåta som noen av dere kjenner fra før av, for jeg har spilt den i øvingslære. Og det da Take 5 av Dave Brubeck. Thank you.
høre på. Blant annet. vi skal også få opp et par kolister på noen dyktår. Og ja, det her er en låt som jeg tilfeldigvis fant da jeg egentlig skulle på opptaksprøve til et universitet. Kom dessverre ikke videre, men det går helt fint. Jeg frelska meg helt i denne sangen her, og fikk ganske god tilbakemelding på den opptaksprøven også, for å legge inn litt selvskritt. Og for å legge inn enda litt mer selvskritt, på tirsdag så ble jeg ringt av Nord Universitet på Levanger, og fikk beskjed om at jeg kommer inn på faglærer musikk i Levanger. Så ja, da skal vi spille den låta jeg egentlig hadde glad i. Så da blir det Delicious med Brothers Dreads. Thank you.
påstå at det ikke er så ofte dere får høre en bass og vibrofon. Men her skal dere altså få det. Jeg har med meg Victor på vibrafon, og for å være helt ærlig så var det egentlig han som startet med den måten her. Han foreslo at jeg skulle være med på bass, men Morten, basslærer, ville at jeg skulle lære meg melodi og akkorder på den, så da blir det også. Og for å legge til en ting som jeg ikke har gjort så mye av heller, er å sitte på en høy stol fra kantina som egentlig litt ubehagelig. Men jeg tror det går bra mye. Misty, forresten. Thank you.
har vi kommit till sista stycket. Sista låt. Lite rock med blå cirkel, som sagt. Och medans vänner ligger sig upp igen så vill jag ge lite tid till att tanke dem. Och det är ju såklart de som står här på scenen nu, eller de som ligger sig på scenen nu, för de har varit utrolig flinke, utrolig greie med meg, selv om jeg har vært liksom slitt og irritert over som kan ikke plass gjøre det i stedet hele tiden. Og så må jeg jo takke basslæreren min, Matten. Jeg har jo hatt deg som basslærer i 2 år. I 2 årene som jeg også har spilt bass. Og det har vært veldig hyggelig å ha deg som basslærer. Og selv om du har teipet meg på både bassteknikk og modale skalaer, så kan jeg innrømme at de modale skalaene fikk jeg bruk for i MIP-tentamen, så takk for det. Yes, vil du bli klare? Så da skal jeg introdusere siste låt, som er Queen låt. Don't stop me now. Tell me